si noe til 58 med det rotet deres, Marius. Rettferdighet. Alright, nå er The Voice i tid. Vi kan spille en stemme, ikke sant, Marius? Ja! Ja. Støvsug! Du gidder å støvsuge i 10 minutter, liksom! Du gidder å støvsuge i 10 minutter, liksom! Halla, kompis! Har du lyst på en blowjob på kvinnedagen? Ja! Spis øra og følg med! Her kommer noen hotte tips! Ja, ok! Lytt når kona di prater til deg! Ja, men lenge siden jeg har fått det helt fantastisk! Ta ansvar for middag for en gang skyld! Du. Vis at du bryr deg om henne! Les deg opp på den sinnssyke historien om kvinners kamp for like rettigheter! Wow. Har du gjort det nå? Ja. Har du fremdeles lyst på blowjob? Ja. Da kan du suge deg selv og la kona di være i fred. Gratulerer med dagen. Ja, vil du bli med meg inn i bilen min? Ja. Det er jo masse iskrem, vet du. Nei, ikke gå til pappa. Ok, nå er vi i Haugesund, Sturle, på en kafé som har tema hallo, egentlig. Ja, her er det en deilig fransk mat og masse nazister. Ja, i dag markerte den statlige e-posttjenesten Digipost at den har nådd 500 brukere. Hedersgjestene var de ansatte selv, som heller ikke i dag hadde hjerte til å fortelle sjefen at Gmail finnes. Hvor mye koster det å sende et brev i Norge? Ja. 7 kroner. Og 50 øre, faktisk. Og for det så kan du sende med Digipost 10 brev. Så vi gjør altså Norge litt billigere! Det var en tydelig stolt leder for Digipost som inviterte de ansatte til inspirasjonssamling i dag. Jo, det var veldig inspirerende, og spesielt av musikken. Men jeg bare klarte ikke å være og sitte og tenke på hele foredraget at det her er jo kjennelse som finnes fra før. Og de er jo gratis. Siden oppstarten i 2011 har over 1000 brev og vedlegg blitt sendt digitalt med Digipost. I alle årene har medarbeiderne diskutert når det vil være best å fortelle sjefen om tjenester som Gmail og Yahoo. Nei, altså i går så ringte han jo og spurte hvorfor det er så for unge som bruker Digipost, og da sier jo bare at de sitter inne og ser på kabel-TV. Fordi vi tar ikke si noe annet til han, du ser jo selv hvor glad han er. Det bare er begynnelsen! Du, Jon Sigve, det er noe vi er nødt til å fortelle deg nå. Ikke nå, Hans, ok? Ta dette på. Fordi nå skal jeg presentere vårt neste prosjekt. Sammen så skal vi lage verdens første ledningsfrie telefon! Wey! Sett på musikken! Hello. Wow! Bombardi! Ja, vi tar en liten pause her på 5080 Nyhetskanalen, men vi kommer tilbake så skal vi høre at det fortsatt er morsomt at Island slår England i EM.